rovdyrvandring og se. Blir fodervärd. Den kunne jeg tenke meg å være fodervärd for. Det lille vesen der. Dyrene. Det lille stedet der her også er jo bare helt sykt idyllisk. Det er bra. Se så mange ser på snøgutten. Snøgutt. Det er kulde navn, da. Ja, det er jo det. Det er mye kjønn. Nei, jeg sliter litt med bøyningen. Bare et sykt sted, altså. Oi, men skjøtt, der er det jo en snøgutt. Der er det en panda. Der er det en... Ja. Selv når de var kjønnsmål når de er 6 måneder, så må de gå direkte i 7, det var litt pussig. Fjellugle. Ja, det er vakkert her. Og her var grunnen til at vi ble lurt av den ulven. Det er ikke vindhester. Se på lille Kravalskis baby. En stork, fire stork. Nei, to var det, fire og fem. Pluss han her stokkeren som ble... Vi har brukt til eksempel. Kravalskis wild horse. Ja, her sitter man. Stryksnebulosa. Ja, dere er ikke så store, men det er jo ikke din feil. Måtte jeg andre veien. Ta kikket steppe for, kanskje. De har jo en fin innhengning, de også. Det ser ikke så mye steppeområde her, synes jeg. Nei. Åh, se! Hvordan ser det ut? Amur. Hei, unnskyld, unnskyld. Det er ikke til å klatre på. Det er ikke til å være bak. Det er ikke til å lure. Nei. Men samtidig, steppefår, er det virkelig så å klatre på stein, er det sånn å gjøre for et steppefår? Bubo, bubo, bubo. Det er vel den største ugla, er det ikke det? Det var en gøy på at du skulle klatre, det. Ja. Hva er det? Det er litt på typen. Nei, typen helt øverst. Jaha, ok. Nei, der. Hvis du står her, så ser du den også veldig godt. Ja, jeg ser den. Jeg ser den. Hva er det? Jeg ser den. Herlig. Ser du det? Det er på typen. Dyr som kan klatre. Ja, i alle dager. Stup. Der. Ser du? Nei. Der. Og jeg ser dere med på bladet. Så har jeg en lille dyr. Jaha. Nå finner jeg i hvert fall litt fred å gå til å være der, folk. Ja. Ja. Samme. Ja, det er en sånn. Hvite ryggegig. Ja, men var det for litt hotatt? Ja. Det er vel for å håpe på egg da. Det er sikkert en hund og en han i hver. Og de har jo så lite bol. For en tunge. Ja. Men det her er så effektfullt det der. Og du ser de ute der i svart-hvitt. Han har jo 1000 kvadratkilometer rundt. Ja. Ute i en park, så... Men da kan man noen blomster da.
Ja, det ser du. Jeg har lært noen å lære seg hvitveis og blåveis og hestover og sånn. Oi, oi, oi. Fasan. Ja. Det blir litt mindre hyggelig for musa, men god mat for noen. Inni låven.